Hallo, hallo, det er Adexio, og velkommen til en hashtag Adexio informerer. Denne gang skal jeg informere litt om en livestream som skal være i morgen. Og så skal jeg informere litt om hva som skjedde med forrige livestream. Jeg livestreamer jo igjennom YouTube. Jeg synes YouTube har mye, mye enklere streamingsystem og sånne ting. Det er derfor jeg holder meg til YouTube. Men i går så feilet det litt. I går mandag så hadde jeg en stream som varte i 2 timer, og når du streamer på YouTube, så er det sånn at YouTube selv lagrer en videofil av livestreamen din, og så legger den ut på kanalen i ettertid, sånn at folk som ikke fikk med seg livestreamen kan faktisk bare se videoen på kanalen i ettertid. Men det som skjedde i går, det var det at YouTube klarte bare å lagre 36 minutter av en livestream som varte i 2 timer. Så i går så feilet YouTube. Jeg vet ikke hva som skjedde, og jeg har prøvd å redde filer, men det ser ikke ut som det går an å redde den filen. Så den livestreamen er dessverre gone. Ikke noe jeg får gjort med det. Og som et plaster på såret, så vil jeg da kjøre heller en livestream i morgen. Jeg har testet ut litt forskjellige ting nå. Jeg har vært innom Twitch og testet ut Twitch. Twitch fungerer helt ok, men jeg er ikke helt fornøyd med det enda, så jeg skal vente litt før jeg begynner å muligens gå over til Twitch. Men jeg skal altså kjøre en livestream til på YouTube for å teste det litt mer ut. Det jeg har gjort denne gang, det er at jeg brukte rett og slett hele gårsdagen, hele kvelden i går, og hele dagen så langt i dag, på å teste ut forskjellige teknikker når det gjelder streaming og sånn. Og det jeg har kommet frem til, det er det at nå har jeg bedre bildekvalitet når jeg streamer på YouTube. Jeg har også bedre lyd. Og ikke minst så tar jeg også opp et backup-opptak av livestreamen. Altså mens jeg livestreamer så tar jeg også opp et backup-videoopptak. Tusen takk til Vareide som hjelper meg med det tipset der. Så da er det sånn at hvis YouTube skulle feile da, så har jeg fortsatt en backup-video av hele livestreamen som jeg kan legge opp på kanalen. Hvis det skulle være noen som ikke fikk med seg livestreamen, for å si det sånn. På grunn av det at de brukte hele gårsdag, eller hele kvelden i går og i hele dag på å teste forskjellige livestream-teknikker og sånn, så har jeg dessverre ikke fått spilt inn noe til kanalen. Så det er derfor det blir da en livestream i morgen i stedet for. Det blir da etter Modexio, da kommer også en Modexio i morgen. Så det vil si 8.4, onsdag 8.4, klokka 17.00, så vil det bli en livestream på kanalen. Der er noen som spør hvordan de finner livestreamen min, og så er det også noen som sier i etter livestreamen har vært, så er det folk som kommenterer på livestreamen, altså på videoen av livestreamen, at kan du ikke begynne å si ifra når du skal livestream? Jeg sier ifra. Det beste måten å få med deg hva tid jeg skal ha livestreaming, det er å følge meg på facebook.com/adexio, eller twitter.com/adexio, eller på Instagram. Instagram så heter jeg så mye som adexio83, heter jeg på Instagram. Så hvis du har lyst til å få med deg når jeg kjører livestreams og sånn, så anbefaler jeg at du følger meg på de plattformene der. Ok, men da tror jeg har fått gitt ut denne informasjonen. Jeg beklager at det ikke ble videoer i dag, men det er rett og slett, jeg har lyst til å komme mer i gang med livestreaming og sånn, så jeg ville bruke litt tid på å lage litt effekter rundt livestreaming og få opp kvaliteten og sånne ting. Så da håper jeg ser dykk i morgen, onsdag 8.4 klokka 17.00. Da blir det Cities Skylines Bongas. Vi ses! Tudelu! Nei, vent. Ta-ta!